Hei og velkommen tilbake til Norway Twins. Jeg er Pia, og jeg er i et veldig annerledes rom. Og det her føles helt sykt, fordi at hvor mange videoer har jeg ikke sett Kine filme i det rommet her? Men vi er her en liten tur, for vi er barnevakt for katten deres. Så jeg tenkte at jeg benytter anledningen til å filme en video i det veldig kjente bokrommet, i den veldig kjente gule stolen. I dag så skal jeg bare gi dere en litt sånn kjapp oppdatering på Pias vektreise. Jeg har fått dato for startkurset mitt. Startkurs er noe jeg må gjennom for å få gastric sleeve-operasjonen. Det er 10 uker med 12 kursdager. Der på en måte de bare... Det er en... Hva skal man kalle det? Det er et kurs der de skal forberede oss på hva man skal gjennom. Det blir kostveiledning, det blir informasjon om operasjonen, det blir informasjon om du kan også velge å dra bort på et sånt opphold i stedet for å opereres. Så det er bare, det er på en måte akkurat det det er. Det er et kurs. Det er et kurs for å forberede oss på den store forandringen som vi skal gjøre. Jeg vet sånn cirka hva kurset kommer til å gå ut på grunn av Guro har vært gjennom det, og Guro snakket jo masse om det, men noe av det viktigste som jeg tror jeg kommer til å ta fra det kurset, er på en måte det å bli kjent med mennesker som skal gjennom det samme som meg, men som også lever på en måte sånn som meg, da, for å kalle det det. På en måte treffe likesinnede mennesker som sliter med vekta, som har gjort det i mange år. Bare det å sitte og føle støtte i et rom full av mennesker som går gjennom akkurat det samme som deg, er en veldig stor støtte og trøst. Så akkurat det gleder jeg meg veldig til. Guro skrøt så mye av sin opplevelse med det startkurset at jeg er veldig, veldig spent, og jeg gleder meg. Mitt kurs starter 15. august. Det er en mandag, så jeg skal gå på dette kurset hver mandag fra 8:30 til 10:15 i 10 uker. Det kommer også til å være en ekstra kursdag der vi skal på trene i svømmebasseng, og så en onsdag så skal jeg inn til Aker sykehus på en sånn informasjonsdag. Men bortsett fra det så er det bare mandager. Som jeg sa, første blir da 15. august, og så blir det hver mandag etter det. På grunn av at jeg og Guro skal reise bort, så kommer jeg til å gå glipp av mandag 29. august. Og så drar vi hjem litt tidligere fra ferie, på grunn av at jeg vil ikke gå glipp av 5. september også. Startkurset må være godkjent for at jeg skal få operasjonen min, og for å få startkurset godkjent, så må jeg ha 80% oppmøte, noe som vil si at jeg kan gå glipp av 2 kursdager for å få det godkjent, men jeg synes det er litt risky å på en måte ta begge dagene bort på ferie, tilfelle jeg blir syk en av mandagene for eksempel, og da får jeg ikke kurset godkjent, så jeg og Guro har valgt å tilrettelegge litt, og heller da prioritere sånn at jeg kan være med da på 5. september, og så har jeg en kursdag til gode senere, hvis jeg skulle bli syk. Hvis ikke jeg blir syk, så har jeg jo bare en fraværsdag, og det er jo enda bedre. Men jeg gleder meg veldig til å sette i gang. Jeg er selvfølgelig også spent. Meg i et rom full av folk jeg ikke kjenner er aldri en veldig fin kombinasjon, men jeg vet også hvor nødvendig det her er. Jeg vet hvor mye Guro fikk ut av å ha det kurset på forhånd. Hun var så forberedt, som hun sa til meg, det var ingenting som kunne skje med hun på operasjonsdagen eller tiden etterpå som hun ikke var forberedt på. For eksempel når Guro fikk nyrestein, så visste hun jo at det her er mest sannsynligvis nyrestein, for det hadde hun blitt så forberedt på. Så jeg vet hvor nødvendig det startkurset er, og jeg vet hvor mye bra jeg kommer til å få ut av det. Så på den måten så gleder jeg meg veldig, men jeg kommer nok til å slite litt igjen de første gangene, men så forhåpentligvis så blir jeg kjent med mennesker, og da går det mye, mye bedre. Det var oppdateringen jeg hadde hittil. Jeg kommer til å oppdatere igjen nå, når jeg har da vært på første kursdagen. Jeg kommer sikkert til å snakke om det i vloggen også, så abonner hvis dere har lyst til å få med dere både vloggene og videre oppdateringer. Da sier jeg bare tusen takk til Kine for at jeg vil låne det berømte bokrommet. Tusen takk til dere som så på. Trykk liker hvis dere liker disse vektreisevideoene. Og så snakkes vi. Ha det!